sammen! Visste dere det at her i Norge så har vi bare ett naturlig viltlevende kattedyr? Og det er selvfølgelig gaupa. Tar vi en titt på pelsen til gaupa, så ser vi det at den er godt rustet for vårt kalde klima. Og denne pelsen den har jo gjerne også en god del prikker. Prikkene de er forskjellige fra individ til individ, og på den måten så kan vi skille gaupene fra hverandre, akkurat som vi gjør med våre fingeravtrykk. Denne pelsen hjelper jo gaupa med å holde seg skjult når han er ute og jakter. Men noe av det viktigste for gaupa er jo kanskje disse sansene den har. Den har nemlig en fantastisk god hørsel og et utrolig godt syn. Og disse svære gluggene her tar inn masse lys, slik å være ute i mørke omgivelser. Det er ikke noe problem for gaupa. Når gaupa har funnet byttedyret og jakten starter, ja, da kan gaupa være en virkelig superatlet. Den kan springe opp i 75 km i timen, hoppe 2 meter rett opp i været, eller 5 meter bortover. Så å komme seg unna gaupa for dette rådyret, ja, for det er rådyr han jakter på, det er kanskje ikke så lett. Siden gaupa jakter på rådyr, så er det jo slik at rådyr gjerne tasser rundt i våre jorder og våre hager. Og dermed er ikke gaupa nødvendig så langt vekk fra oss mennesker. Men dere, dere trenger ikke være redde, for gaupa, den stikker av fra oss mennesker. Så det er bare å komme seg ut i skauen, dere. Ha en god tur, da!